har en ganske fin, skal vi si, første annen påskedag i dag. I Spania er ikke det noe spesielt. Du ser gaten er praktisk tom for biler, alle er på jobb. Det er bare Norge som har det som fridag. Ja, i kaffebloggen så kommer etter langtidsvarsel er det en quiz om kaffe og Norge har fri på annen påskedag. Ja, riktig god annen påskedag. Ja, her i Spania finnes det jo ikke noe sånt. Jeg tror ikke det er noe land i Europa som har noe sånt. Kanskje ikke hele verden. Bortsett fra Norge. Skal vi ta en liten quiz her i kaffebloggen? En del av dere vet jo svaret, for dere har jo hørt svarer på samme plassen som meg. Men ellers så kunne det vært litt kjekt hvis dere skrev inn det kommentarfeltet til kaffebloggen og fortalte meg om hvorfor har Norge fri på annen påskedag? Det er for så vidt samme årsak som at man har fri på annen juledag og annen pinsedag. Hvorfor har Norge det som en fridag, som en rød dag på kalenderen, når ingen andre har det? Du ser at det var dagens quiz. Dagens vær, for å gjøre plass til det på siden her, er jo ikke så verst. Fine tur, fine tider å gå tur med hunden tidlig på morgenen. Det er rett og slett ikke så verst. I går så, dere så jo det så skyet ut, så jeg gikk ut i langbukser. Ja, det trekte jeg på. Det var så varmt å gå i langbukser. Det var til og med mange spanjoler som hadde skiftet det shorts før meg. Så før var det jo alltid sånn at det var meg og andre som var de som skiftet til shorts tidligst, og beholdt den på lengst. Og gamle spanjoler, de brukte jo aldri shorts, men det gjør det nå. Der er en her i byen som mener at det er med seg å påvirke dem. Han er ganske overbevist over det også. At ja, han sier han skiftet til shorts, kjøpte sine første shorts når han så hvor behagelig det så ut når han så meg og andre gå i shortsene våre. Så, ja, det kan jo være. Det kan jo være. Ja, i dag så skal vi fortsette denne her serien om medisinsk cannabis. Men bare først, enda en gang, ta denne quizzen. Svaret kommer i morgen. Hvorfor har Norge fri på annen påskedag? Og som sagt, det er samme årsaken som at vi har fri på annen juledag og annen pinsedag. Ja, i går så lastet jeg opp hele den filmen der Rick Simpson på YouTube. Det gikk jo ikke bare bra. Jeg fikk jo sensurproblemer i Tyskland på Louis Armstrong, It's a Wonderful World. Men jeg har jo klart å lage en versjon for mobil, hvor den er nesten vekke, i hvert fall nok vekke til at
robotene til YouTube ikke finner han. Du hører en tydning til Louis Armstrong der. Det er klart at filmen er kjekkest med den sangen i avslutningen, men det er jo ikke det som er det viktigste i filmen da. Og It's a Wonderful World, det skal være enig i det. Jo, enig i det. Selv om det er mye drit og sånn som Herre Jernslinger, da lever ikke han da. Heldigvis, den jævelen. Jeg har ikke et godt ord å si om Herre Jernslinger. Dere vet hvem det er. Der. Jævelen selv. Det er han som gjør at vi har disse problemene. Det er jo mange andre historier som har blitt fortalt om hvorfor dette fantastiske legemiddelet er forbudt. Og det stemmer i hvert fall seg det også, da. Men det var nå faktisk tillatt solgt på norske apoteker frem til, jeg skal ikke si akkurat årstallet, men ganske lenge. Og det førte jo til at norske bestemødre, de hamstret urtene sine, sånn at de kunne ha det. Fikk hele familien til å gå ut og kjøpe, for det var jo kvotebegrensning på det. Så de hadde et stort lager med pott i husen og forbudet mot å selge det på norske apoteker inntrådde. For det kunne de ikke være uten, de visste jo hvor mye bedre humør de ble av det. For det er jo ingen tvil om at pott verker like mye på humøret som det gjelder på smerter. Altså det er jo den beste antidepressiven du kan få. Du sitter der og er deprimert, så røyker du deg en joint, og så plutselig så er du i bare godt humør. Det er en sånn bieffekt av å miste smertene det. Du blir i godt humør også. Og det er vel det som er problemet. Det er ikke lov å være i godt humør i Norge. Ikke følge Kristelig Folkeparti. Bare se, altså, alt som har litt glede i seg, det skal forbys. Tidligere var det jo sånn at det var ikke lov å ha en dans på langfredag. Det kjempte Kristelig Folkeparti for å beholde i årevis, og klarte det i årevis også. Så når jeg for eksempel var filmet Tykker Påske på Ulsteinvik Hotel, så brukte de jo langfredagen til drikkekonkurranse. For det var da ingen som hadde lagt ned noe forbud mot. Mens dansen den begynte etter midnatt, for da var det ikke langfredag lenger, og da var det lov. Syke regler. Så jeg skal jo ikke si at Norge nødvendigvis skal skryte så mye av intelligensnivået sitt, altså blitt foretatt. Ja. En helt annen ting, jeg hørte en fantastisk historie på NRK-trollet om en falsk nyhet som var spredt om, jeg skrev det ned for ikke å glemme det, se hvordan jeg skrev det ned. Jeg fant bare en tusj og så sånn tørkepapir, halden denne jakketåren ned. Nå var jo det en fake news da. Det har ikke vært noen nedsmelting på Halden-reaktoren. Men jeg var og besøkte faktisk. Tenk at det gikk han. Jeg vet, det var jo far min der. Han var jo notarius publicus i Stavanger, så det hjalp vel på det den gangen å komme med en titel og si at ja, så har jeg lyst til å ha med familien inn og så se hvordan reaktoren fungerer. Ja, nei, den var jo i gang, så de gikk jo ikke akkurat til å gå inn i selve reaktoren, sa de, men far min overbeviste i hvert fall at det er kontrollrommet, det måtte vi få se. Så vi var med inne i kontrollrommet, selv var jeg 12 år den gangen. Jeg var litt fascinert over den intern TV-en, de hadde jo sånn visninger av alt som skjedde på små TV-monitorer. Med litt uskarpt bilde, så lurte jeg på hva for bilde var uskarpt om de ikke kunne fokusere det. Nei, det var så varmt der inne at det var sånn på grensen til hvordan et TV-kamera kunne verke. På grunn av all strålingen og sånt, så ble ikke bildet bedre. Men, nå kommer mitt poeng. Men kunne han si at han kunne si det?
De hadde hatt en ungdom som hadde jobbet hos de, som også var veldig opptatt av disse TV-ene. Så hadde de hatt en krise. De hadde vært i ferd med å få det han kalte for Kinasyndromet. Det visste ikke jeg hva var den gangen, men vi har jo hørt om Kinasyndromet mange ganger etterpå. Men så var det altså en ungdom da, som hadde klart å... Altså problemet var at de fikk feil avlesning på instrumentene sine. Men det sto jo instrumenter inne i selve hallen også, inne i selve rektorrom, som de ikke kunne gå og lese av da, på grunn av strålefaren. Så han hadde da fått zoomt inn på et av disse manometerne, som var veldig viktige, som de hadde feil avlesning på. Og så hadde han gått og funnet skjema på det manometeret, og funnet at selv om pilen var uskarp og tallene uleselige, når han stod sånn, så var trykket så og så mange antabar. Jeg har ikke så mye greie på atomteknologi, jeg da. Men uansett, de fikk i hvert fall lest det korrekt, og han redde hele situasjonen og forhindret nedsmeltningen av Halden-reaktoren den gangen. Tenk at de fortalte det til oss da, turister på tur i kontrollrommet på Halden-reaktoren. Jeg lurer på hva farmen brukte som argument for å få oss inn der. Men som sagt, han var jo notarius publicus, det kan godt være at det hjelper på. Nei, ellers er jo det meste forbudt i Norge da. Jeg mener, folk drukner, så vann burde jo vært forbudt. Det er litt praktisk, litt vanskelig, kanskje. Bilkjøring, folk dør i bilkjøring. Det hadde vært mulig å ha sagt at fra nå av er all bruk av bil, enten det er en Tesla eller hva det er, det er totalt forbudt. Altså, den som blir sett i en bil blir skutt uten varsel. Det hadde sikkert ført en del så hadde det blitt skutt, men folk hadde i hvert fall ikke dødd i trafikkeulykker lenger. Jeg vet ikke om det er en våt drøm til MDG det jeg får fortelle, og jeg håper ikke det at jeg setter griller i hovedet på noen. Så har du narkoforbrytelser, det har vi jo ikke lyst til å ha. Det er en måte du kan få has på alle narkoforbrytelser, altså få de til å liksom, du kan få de forsvinne over natt. Bare med å vedta noe. Legalisering. Vedta legalisering, og det finnes ingen narkoforbrytelser etterpå. Men det nytter ikke bare legalisere hasj og marihuana og cannabis, altså. Du må legalisere de stoffene vi ikke har lyst på også. Sånn som heroin og speed og kokain og den slags. Og så må du ha regulert omsetning på det. Ikke forregulert. Ikke sånn at ikke alle kan få det. Men at det er fastlegen som bestemmer dosene dine. Sånn at det i hvert fall ikke er noe fare for overdose. Og så må det lages røykerom. Ikke sprøyterom, de har med de... Ja, kanskje et sprøyterom står for en promille eller to av de totale sprøytene som blir satt i Norge. Det er i hvert fall ikke noe mer. Altså, folk har ikke lyst til å gå på sprøyterom. Det er jo sånn statsgreier det med masse... Altså, da blir du i hvert fall registrert som bruker hvis du ikke var det før. Så får du ikke lov å bruke heroinen din på den milde måten, nemlig å røyke den, på grunn av at Høybråten har sagt at røyking er ulovlig, så får du ikke røyke heroin. Nei, du skal plent bruke sprøyte, og da kan du sette overdose til og med på et sprøyterom, for du må jo gjøre det selv, det er ikke sant, å sitte personell og gjøre det der for deg på et sprøyterom. Så sprøyterommene fungerer dårlig. Nei, alt må tillates. Da forsvinner hele spenningen med det, og hele kriminaliteten forsvinner over natten. Nei, men det er jo marihuana jeg vil ha da, det er jo den som er medisinsk. Jeg viste jo Run from the Cure i går. Jeg tar et lite klipp fra begynnelsen på den nå. My name is Rick Simpson.
I live at 344 Little Forks Road, just outside of Macan, Nova Scotia. I'm here to tell you about the most medicinal plant known to man, hemp. Ja, så har vi da spørsmålet om hvorfor er denne fantastiske planten, hampplanten, forbudt overalt da? Altså, du har jo den medisinske delen, og du vet, amerikanske legemiddelfirmaer, de tjener jo en formue på å lage syntetiske legemidler, farlige legemidler, piller. Altså disse, for eksempel. Ja. Disse. De må jo ha, dette. Jeg har høyt blodtrykk, så jeg må jo ha disse. Dessverre, fordi at alle piller har bivirkninger. Marihuana har en bivirkning, det er glede. Den eneste bivirkningen. Nei, de amerikanske legemiddelfirmaene er livredde. De vil jo ødelegge hele butikken hvis folk kan dyrke sin egen medisin, ikke bare mot kreft. Se gjennom den filmen, Run from the Cure. Vel verdt å se. Nei, dette har jo det som Knut skriver her. Det, ikke bare legemiddelindustrien, men tenk alle som produserer tau. De har jo en voldsom konkurrent her da, i den mye, mye sterkere fiberne som finnes. Så finnes i hamp. De er livredde det. Og så under siste krigen så lagde de jo en sånn film som heter Hemp for Victory, hvor de oppfordrer faktisk folk til å dyrke hamp for å lage tau. Det ble jo gjort i Norge også. De hadde jo reperbaner i Haur og Lass i Stavanger. Uttrykket helt bort i hampen, det var når de hadde stått og jobbet med dette ganske lenge. Da ble det helt bort i hampen. Fikk godt humør. Det var jo da av sativa. Tenk hvis de hadde lagt av indica. Nei, det går ikke. Indica er ikke like sterk. Indica er best for medisinske formål, og sativa er best for å lage tau. Og tekstiler. Ja, jeg er enig med deg i det. Skal vi se. Jeg har ikke fått lest alt som står her. Nå må jeg se. Ja, ser ut som USA kan gå inn for legalisering av hele familien. Det ville vært på høy tid. Ja, så skriver han akkurat det. Det er mye mer enn den medisinske delen som gjør at planten er så kontroversiell. Trebaserte celluloseindustrien vil ikke ha hamp som konkurrent. Når de, for en skjerm altså, når de sprer alt de kan av hus. Jeg klarer ikke å lese det. Den er så liten, den skjermen, altså, så får jeg bare ikke gjort bokstavene større. Skal vi se. Ja, nei, det er enig i det. Og så er det en norsk fargeradio. Han lurer på om det er dette stedet, altså kommentarfeltet på YouTube, så er det beste plassen å legge inn kommentarer. Ja, det er det. For den ser jeg på hver dag. Jeg er veldig glad for kommentarer på Facebook. Men de har en tendens til å forsvinne i den store mengden, men kommentarer på Facebook, det gjør jo at det er flere som ser videoene. Spesielt likes er jo veldig positivt hvis det er noen som gidder trykke på den knappen. Det er ganske positivt for seertallene. Ja, samme gjelder hvis det er noen som trykker likes her på YouTube også. Altså, jeg er bare så lei av å høre på sånne videoblogger som sier det. Don't forget to subscribe and don't forget to push the thumbs up button og sånt. Altså, det gidder ikke jeg. Altså, det får folk gjøre av egen fri vilje. Og så har vi han der, han er muslimen, som alltid trykker negativt også. Det er også øget seertallet, så bare stå på, du muslim. Tenk at noen kan tro på noe sånt. 72 jomfruer, hva?
Det er litt av en himmel, hvis du er mannfolk, da. Ja, det var et rent praktisk spørsmål om bruken av NRK-klipp, for det har jeg tenkt å gjøre nå. Min bruk av NRK-klipp er forsvart av det som ble kalt for den frie sitatretten, som gir deg tillatelse til den slags, altså klippe i andre sine avisartikler, for eksempel. Du kan jo skrive sånn Rogalands Avis, kolon, Norge legaliserer hamp, kan du skrive. Ifølge Rogalands Avis vil regjeringen gå inn for, så kan du avslutte gjerne med erfare Rogalands Avis. Avisen kan videre fortelle at, Bernt Høie på grunn av dette har betenkt å, vurderer å begå selvmord. Ja, det var drøy. Men jeg synes jo han har en idiotisk innstilling til dette her med medisinsk marihuana. En rett og slett helt idiot, Bernt Høie. Må jo nesten få fram det også på et vis. Men er ikke sant, da har du jo liksom brukt alt som sto da, men du har fremdeles kreditert det Rogalands Avis, og du har ikke forandret på innholdet. Og jeg krediterer jo alt til NRK-trollet. Jeg er ikke noen hemmelighet på hvor det kom ifra. Du har lov å forkorte, du har lov å ta bare et lite utdrag, men du har ikke lov å redigere det sånn at du forandrer innholdet. Og det klipp jeg har tenkt å presentere nå, det er så fullt i feil og løgn at jeg kunne veldig godt ha tenkt å klippe litt i det, redigerte og fått det mer riktig. For det som blir hevdet her i det klippet som kommer, det er at hasj, eller de bruker vel ordet cannabis konsekvent, så la meg jeg også gjøre det, at cannabis er farlig. Det er ikke riktig. Cannabis er ikke farlig. Det er ikke giftig en plass. Det har ingen bivirkninger, bortsett fra at du kanskje blir litt glad. Det er ikke vanedannende. Du blir ikke avhengig av det. Det gir ikke en rus i vanlig forstand. Det vil si at du kan trygt kjøre bil. Det kan du bare spørre veimyndigheten om. Det ligger også på YouTube. Hva er det det heter? Folkeopplysningen. Se folkeopplysningen om hasj. Der vil du se at bilkjøring er ikke noe problem. Det er faktisk... Jeg vil jo påstå at du blir en bedre sjåfør, for du blir litt skjerpet av det. Så, nei, bare se folkeopplysningen om hasj der. Jeg skal se om jeg kan få tatt med det klippet en annen dag, for... Det også kan jo brukes under den frie sitatretten. Jeg har jo brukt litt TV-programmer også. Jeg har jo brukt blant annet den der fra ute i vår hage, den der om Sluttstrøm, og den om hva det heter, homopathelikopteret. Så det går an det også. Ja. Den frie sitatrett heter det rett og slett. Og brukt riktig så er det helt uangripelig. Ja, det var disse feilene, ja. Altså det blir hevdet at det er farlig, at det har bivirkninger, det er feil. Ja, det er vel egentlig først og fremst det. Det blir sagt noen idiotiske ting om forholdet mellom THC og CBD, det er ukvalifisert, jeg vet ikke hva de snakker om. Det er THC som er det beste stoffet, og CBD gjør de bare liksom dope litt, ikke noe særlig. Så THC har ikke mest å foretrekke, ikke CBD. Men det er begge deler i planten, så det er helt uengåelig. Det de sier der, det er helt og tryne gale. Og nei, det er ikke farlig en plass. Det er ingen bivirkninger, og det er heller ingen bruseffekt. Det er vel først og fremst det jeg vil si. Så kan vi starte dette her klippet fra NRK-trollet fra Ekko. Hvor det blir sagt mye fornuftig, og
Dessverre veldig mye tull òg. Pasienter med MS, Parkinson, kreft og kroniske smerter opplever stor lindring av cannabismedisiner. Kan ikke de som trenger det få slik medisin hvis det hjelper? Eller er det altfor lite forskning som viser at det er trygt? Og etter det dramatiske 1960-tallet med borgerrettsmarsjer og black power knyttnever, så ble de neste par tiårene preget av integrasjon av USAs afroamerikanere, og svart musikk ble stadig mer populært, og tekstene viktige. For meg er det kanskje den aller største låta til Michael Jackson, ikke nødvendigvis musikalsk, men sånn politisk statement, det er Black and White. It doesn't matter if you're black and white. Det at han synger den, og det at 9-åringer, 10-åringer, 11-åringer over absolutt hele verden kan den låta, det tror jeg ikke man skal underslå viktigheten av. At man står liksom i en sånn sigøynerleir i Romania og har Michael Jackson t-skjort og hører It doesn't matter if you're black or white. Det er veldig viktig, altså. I vår serie Fra slaveri til Obama har vi kommet fram til den tiden hvor svart musikk ble mainstream. Velkommen til Ekko. Jeg heter Ellen Verse Guttormsen. I går i Ekko møtte vi Sofie, som fortalte at hun levde i et smertehelvete i mange år, helt til hun fikk prøve cannabis som medisin. For jeg hadde jo vokst opp i en tid der dette var fremstilt som et veldig farlig narkotika. Og når jeg da prøvde, så var det første gangen på 4 år at smertene bare forsvant. I løpet av 20 minutter så var de borte. Og jeg tenkte da at her er det noe. Sofie har fått et helt nytt liv etter at hun begynte med medisinsk cannabis. Men fortsatt møter hun skepsis. At hun kanskje bare innbiller seg at sprayen under tunga hjelper mot smertene. Altså, jeg har jo opplevd at leger har svart meg sånn når jeg har fortalt om effekten. Så har de sagt ja, ja, jeg vet nå ikke helt hva som virker da. Og det syns jeg egentlig er ganske sårt. Ja, i dag skal vi snakke om et omdiskutert tema som får mange ned i skyttergravene. Cannabis, hasj som medisin. Jørgen Bramnes, du er psykiater og seniorforsker ved Nasjonal kompetansetjeneste for samtidig rusmisbruk og psykisk lidelse. Sofie her, hun sier at hun også tenkte på cannabis som et farlig narkotika. Er det det som gjør dette så omdiskutert? Delvis er det det. Samtidig vil mange farmakologer hevde at noe av det mest spennende vi kan komme over i dag, er innholdsstoffene i cannabisplanten når det gjelder utvikling av framtidige legemidler. Audun Stubbehaug, du er leder for avdeling for smertelindring ved Oslo universitetssykehus. Er det fordommer og minner av statlige hasj er farlig-kampanjer fra ungdomsskolen som står i veien for medisinske framskritt? Det vil jeg benekte helt. Fagområdet vårt har vært veldig interessert i cannabis som legemiddel i flere tiår, og har forsket på det i flere tiår, både basal dyreforskning og human forskning. Og av den grunn så er det også fremstilt 3-4 legemidler som er godkjente legemidler i både Europa og USA. Og det er ukontroversielt å bruke de legemidlene på de tilstandene som det er vist at det virker for. Men når det er sagt, så er medisinsk cannabis, som ble nevnt innledningsvis her, det er noe annet. Det er bruk av cannabisplanten, ganske uforedlet. Og det er ikke godkjent som legemiddel i noe land hittil. Mm. Og her aner vi allerede at det er en kanskje ikke helt enighet om hvor bra eventuelt dette er. Cannabis som medisin er dagens tema i Ekko, der vi også skal kikke da bakover i historien og framover i krystallkula. Men først nå så skal vi høre litt mer fra historien til Sofie Haugom. Hun fikk altså intense kroniske smerter etter en rutineoperasjon i skulderen. Fra å leve et over gjennomsnittlig aktivt liv med klatring i fjell og skikjøring, så ble hun nærmest lenka til sengen med uutholdelige smerter. Det kjentes ut som at det sto i full flamme. Det viste seg jo da etter hvert at jeg hadde fått en komplikasjon som hette komplekst regionalt smertesyndrom. Og det er bare noen helt syke smerter. Og det er kontinuerlig. Og rent sånn billedlig så kjentes det ut som om altså det kjentes ut som jeg hadde et svært væskefullt brannsår over en kvart del av kroppen min rundt høyre skulder.
Og bare en liten bevegelse eller noe som kom borti, eller det kunne være nok med at vinden som blåste på skuldra, det kunne kjennes ut som om noen i tillegg stakk kniver inn i dette her brannsåret. Så det var helt syke smerter. Jeg prøvde jo masse forskjellige medisiner, men jeg opplevde ikke at jeg fikk effekt av noen ting. Ikke liksom Palagin Forte eller noen ting? Nei, jeg hadde mye sterkere medisiner enn Palagin Forte. Men det var ingenting som tok smertene. Det jeg gjorde var at når smertene toppet seg fullstendig, da pleide jeg å bruke morfin. Og det var ikke for at det ga smertedemping, men det var for at når dosene ble høye nok, så sovnet jeg til slutt. Og da kom jeg i alle fall vekk fra smerten den perioden. Mm. Men jeg visste jo at det var ikke noe jeg kunne drive på med kontinuerlig. Jeg kunne jo ikke gå på så høye doser morfin hele døgnet, så jeg bare lå og sov. Så jeg måtte bare stå i det. For meg så var det jo sånn at tanken på selvmord, den fungerte som en slags trøst. Og jeg vet at hadde smertene mine vært så store videre, og hadde jeg visst at sånn skulle det være resten av livet, så hadde ikke jeg vært her i dag. Sofie har fått et helt nytt liv etter at hun begynte med medisinsk cannabis. Når jeg plutselig kunne begynne å få framgang med opptrening, da begynte funksjonen å stige. Og til sammen har på en måte dette gjort at jeg nå har redusert mine gjennomsnittssmerter med 80%. Og jeg kan sitte her i dag og snakke med deg, og jeg kan helt til meg null i smerte. Men cannabis er jo kjent som et preparat som også gir en del bivirkninger. Hva kjenner du av det? Til daglig, sånn som jeg bruker denne her Sativex-sprayen, så merker jeg ingen bivirkninger når jeg fordeler sprayen utover døgnet. Den eneste bivirkningen jeg har, det er at jeg har litt munterhet. Men utover det så har jeg ikke noen bivirkninger, nei. Ja, det sa Sofie Haugom det. Det er Ekos reporter Kaja Frøysa i et lengre intervju vi sendte her i går. Medisinen som Haugom bruker i dag, den heter Sativex. En liten spray med virkestoffet THC fra cannabis som hun da sprayer under tunga 4 ganger om dagen. Jørgen Bramnes, psykiater og rusforsker, hva i denne cannabismedisinen er det som da tar bort smertene for Sofie? Det er jo sånn at cannabisekstraktet, som da inneholder både dette du sa, tetrahydrocannabinol, THC, men også en del andre stoffer, blant annet det vi kan forkorte CBD, i en blanding, virker på kroppens egne reseptorer i forhold til å stimulere ting hvor vi også har kroppsegne substanser, såkalte endokannabinoider. Og ved påvirkning av disse reseptorene, så påvirker vi en rekke ulike ting i kroppen. Smerteopplevelse, det kan være sultfølelse, det kan være kvalmesentre, det kan være også immunregulerende ting, det kan være ting i forhold til andre reseptorer, både i hjernen og andre steder i kroppen. Men er det smertelindring, eller er det også behandling? Det er ikke behandling som sådan i forhold til smertetilstandene, så er det smertelindring. Du tar ikke bort årsaken til smerten, men du tar bort smertesignalet i noen grad. Men hvilke andre ting er det cannabis kan virke mot? Hvilke andre sykdommer og tilstander? Nå er det jo flere tusen år lang historie med bruk av cannabisprodukter i medisinsk sammenheng. Det har vært borte noen år med bruk av medisinsk cannabis på grunn av lovgivning etc. Men det har kommet inn igjen senere årene ganske god forskning som tyder på at cannabis kan ha effekt i forhold til ting som kvalme hos cellegiftbehandlede pasienter. Vi vet at cellegift gir stor grad av kvalme. Smertelindring, som vi hørte om her. Spastisitet, som er en sånn muskelsammentrekninger og sånn, hos MS-pasienter er det godkjent for. Men det er også brukt i forhold til ting som AIDS-relatert svakhet. Det er kanskje ikke så aktuelt med moderne AIDS-behandling. Også grønns der. Og så er det en rekke andre tilstander som det er prøvd i forhold til, men hvor vi ikke har god nok evidens per i dag til å kunne bruke det, sånn som ADHD, psykose faktisk, Parkinsons sykdom, Crohns sykdom. Ja, det er en rekke ulike tilstander hvor man har tenkt at det kanskje kan ha effekt, men hvor ikke evidensen er god nok. Mm. Det høres jo litt ut som en vidundermedisin. Audun Stubbehaug, professor og smertelege ved Oslo Universitetssykehus. Vet vi at cannabis virker mot, eller lindrer da, disse symptomene hos de som har disse sykdommene?
Vi vet en del, men problemet med produktene er foreløpig at kunnskapen er for liten, og det er derfor det heller ikke er godkjent legemiddel for alle tilstandene. Vi har en ordning i EU med EMEA og i USA med Food and Drug Administration som kan godkjenne legemidler, og de krever dokumentasjon av effekt og sikkerhet. Men er dette medisin med eller uten rus? Det som Bramnes sa, tetrahydrocannabinol, gir en rusopplevelse, sånn at det blir doseringen som vil avgjøre om du opplever den. Jeg tror nok det er mulig å dosere Sativex, som er et medikament, altså ikke medisinsk cannabis, men det er et medikament godkjent. Det inneholder de samme stoffene, og det kan gi effekter uten nødvendigvis noen rus og avhengighet, og det er veldig lite nå som tyder på at cannabismedikamenter skulle ha noe risiko for avhengighet. Det er mye større risiko med andre preparater vi har, sånn som morfinpreparater, benzodiazepiner som Valium og så videre, er nok dokumentert mye farligere sånn sett. Men du sa noe i sted om at det da Sofie bruker, denne Satinex, det er et medikament som da er godkjent, og det er ikke medisinsk cannabis, sier du. Så hva er forskjellen der? Den vanlige definisjonen på medisinsk cannabis, hvis du går på Food and Drug Administration's hjemmeside for eksempel, så er det at det er mer ubehandlet hampplanten eller ekstrakter av den, og de inneholder mange flere stoffer. Og hvis du kjøper dette illegalt, da er det ikke medisinsk cannabis, men da kan du jo inneholde masse forurensninger, og da er det mer usikre innholdsstoffene. Men er det medisinsk cannabis det som pasientene får i Norge? Det, både ja og nei. Sativex, som er det medikamentet som for øyeblikket brukes i Norge, det er et godkjent legemiddel som inneholder cannabisstoffer, to stoffer. Og det kan leger forskrive helt fritt for hvilket som helst pasient i Norge i dag. Men du og det sier er noen hundre som får det i Norge per i dag. Noen hundre, ja. Og hvor mange av de da som får dette, får det foreskrevet av legen, sånn at de får det gratis? I Norge så er det kun, så vidt jeg vet, MS-pasienter med spasticitet, altså problemer med muskelstivhet og spasmer i muskulatur, som får det på blå resept. De andre må betale det fullt, så da vil for en som bruker opp mot maksdosen, så vil det kanskje koste 50-60 000 i året. Men det er ikke noe særlig mer enn 30-40 pasienter som må betale for det selv i dag? Noe sånt? Nei, jeg vil anta at det kanskje er enda færre som bruker det utenfor ME. Ja, det er nok mest MS-pasienter som bruker det i Norge i dag, på grunn av prisen. Men jeg må komme tilbake til, så er det et annet medisinsk cannabis. Det er da ikke godkjent som legemiddel i noen land. Det er disse ekstraktene som, eller produktene, oljene fra cannabisplanten, men det er noen land som har tillatt det likevel brukt under en viss, men uten at det er godkjent som legemiddel, og blant annet er Nederland et av de landene hvor du har et kontor som godkjenner og overvåker produksjonen av dette fra cannabis, og der vil de produktene være ganske forutsigbare, og du vet omtrent hva du får, i motsetning til om du går på det illegale markedet. Men nå kan og det er også lov å bruke i Norge i dag, for å si det sånn. Ja, men Stubbøg, da kan vi først og fremst snakke om det som da nå foreligger som medisiner. Fordi at vi hører jo at mange pasienter kan ha nytte av disse, men det er fortsatt en skepsis. Hva er det man da er redd for? Det er det at holdningen blant leger og fagmiljø er at også pasienter med plagsomme lidelser har rett på trygge og effektive medikamenter, og det er det vi har legemiddellovgivningen for, å regulere at de preparatene som kommer, de skal holde det de lover når det gjelder effekt og sikkerhet. Og i det øyeblikket vi hadde et preparat som tok bort smerte, så ville alle være interessert i at det skulle bli et lovlig legemiddel fortest mulig. Så der skepsisen går på det, dokumentasjonen. Og når det gjelder smerter, så er vi i den situasjonen at det er veldig få preparater som hjelper alle. Men det er mange preparater som hjelper en liten andel, og antageligvis er det sånn med cannabis også, at det hjelper noen få, mens det er mange som ikke har noen nytte av det. Bramnes, er det riktig å belemre disse pasientene da med et rusproblem, kanskje, i tillegg til alt det andre de plages med? Jeg må svare å være absolutt nei, det skal vi ikke gjøre. Men det at et medisin kan misbrukes, må jo ikke være noen kontraindikasjon mot å bruke den på en riktig måte.
Mange ganger hver dag så leger opp i et dilemma mellom flere onder, og her synes jeg på en måte vi står i en situasjon hvor vi nok har en liten underforbruk av en medisin som antagelig for en god del pasienter gir en del smertelindring, og da synes jeg vi skal bruke det selv om det selvsagt også har en risiko for at det kan gi bivirkninger. Men det er som sagt en avveining, men vi må ikke la skepsisen mot en liten mulig bivirkning, som heller ikke er veldig godt dokumentert, skal komme i veien for å gi god behandling til de pasientene som kan ha nytte av det. Men Sofie, hun sa jo at hun hadde få om ingen bivirkninger, men hun fortalte at humøret faktisk var blitt bedre. Er det her vi finner liksom roten til noe av skepsisen, at det kan hende at de som bruker det også får en rusvirkning, selv om det meste av virkestoffet er tatt bort? Det er jo ikke, altså, nå setter du likhetstegn mellom en bedring av humør og rusvirkning. Jeg vil jo tenke at det er to forskjellige ting. Rus er en mye sterkere opplevelse enn det en bedring av humør er. Men jeg snakker, snakker om den skepsisen som kommer da utenfra, at vi vil helst ikke, det er greit at de bruker det, men hvis de får en rusvirkning, så er det ikke greit lenger. Nei, da er det ikke greit lenger, og det synes jeg blir en form for farmakomoralisme rundt å gi nødvendig behandling til folk som lider, at de, på en måte, hvis de skulle møte noen glede ved et eller annet preparat, så vil det være på en måte et argument for å ikke bruke dette preparatet. Det kan jo hende at bare det å bli kvitt smerten gir en bedring i humøret. Audun Stubbhaug, det er vel mange da som vil si det, ikke sant? Men så da, om de får litt rus. Hvis MS eller kreft eller smertepasienter får seg en liten gladrus på toppen, så sitter, er det ikke dem forunt. Nei, som jeg sa innledningsvis, så er ikke jeg så bekymret for det. Jeg er ikke bekymret for at dette er veldig avhengighetsskapende i forhold til andre preparater vi har på markedet. Så men det går også på det at i og med at det ikke er godkjent indikasjon og bevist effekt, så skal vi som leger være veldig forsiktige med å påføre pasienter store utgifter som for preparater som ikke er dokumentert. Så hvis vi snakker om 50-60 000 i året, da, så skal vi, må vår oppgave være heller å forske på dette og dokumentere effekten enn å drive ukritisk bruk av ting som pasienten må betale. Og det må de altså fordi legemiddelmyndighetene ikke har godkjent det til denne bruken. Mm. Og vi skal jo snakke litt mer om holdninger til cannabis også som medisin, men nå til vår tredje gjest, Willy Pedersen. Du er professor i sosiologi ved Universitetet i Oslo, og har også forsket på rus i mange år. Hva er forskjellen da på medisin og narkotika? Ja, nei, jeg tror når Stubbhaug sier at man er veldig opptatt av at det skal være trygt, og at det er det som ligger under, så tror jeg nok at det fra en sånn sosiologisk historisk synsvinkel er bare del av historien. Jeg tror vi måtte tilbake ca. 100 år, og da var det en veldig viktig konferanse som jeg gjorde det med, som foregikk i Genève, den andre opioidkonferansen, og der var planen å regulere de stoffene man begynte å få klarhet i at kunne være veldig farlige, særlig opiater og kokain. Altså, for da hadde folk brukt alle disse stoffene litt fritt, eller? Ja, man hadde brukt det ganske uregulert i veldig mange land, og man så at dette kom med store kostnader. Så disse møttes i Genève, en rekke forskjellige land, med forskjellige politiske medisinske myndigheter, og så skjer det litt pussige, sånn fjerde dagen i konferansen, at Egypt sier at i tillegg til morfin, heroin og kokain skal vi også, bør vi også regulere cannabis, sette det inn på den såkalt narkotikalisten. Og da må jeg for oss at narkotika, det er egentlig ikke en betegnelse på en gruppe stoffer som er spesielt farlige, sånn tenker jo folk flest om det i Norge kanskje. Det er rett og slett betegnelse på en gruppe stoffer som man har bestemt seg for at skal reguleres på en bestemt måte underlagt et forbud. Det ble litt diskusjon om det, men etter hvert så argumentet til Egypt var nok primært at det var veldig mye vold i Egypt knyttet til cannabisbruk. De hadde en lang tradisjon for cannabisbruk. I dag ble veldig få være enige i det, altså cannabis er ikke noe rusmiddel som gir veldig mye vold. Men det ble i hvert fall litt tilfeldig uten forberedelse klubbet inn på denne listen. Så på det tidspunktet kunne nok cannabis i og for seg falt ned sammen med alkohol og tobakk, som stoffer som gir skader. Alle mener jo at cannabis kan være farlig, men som man da allerede hadde tradisjonen for å regulere på en annen måte. Men så ble det da del av denne narkolista, og dette ble veldig forsterket på 60-tallet, hvor vi fikk den såkalte single convention. FN begynte å bli opptatt av dette. Så det her synet på cannabis som noe som ikke er så bra, kom inn? Alle er enige at cannabis er et rusmiddel som kan ha skadevirkninger, men at det skulle inn på denne narkolista og få en helt annen status enn for eksempel tobakk og alkohol, som i dag nok de fleste vil si at
nok er atskillig farligere enn cannabis. Skulle vi liksom i dag starte på nytt, så tror jeg mange ville si at ok, da skal vi i hvert fall om mulig få inn en kraftig regulering av alkohol og tobakk, som alle er enige at det er kjempefarlige stoffer. Men hva, kunne man få cannabis på apoteket videre da? Altså man kunne, for det første så kunne man lenge, i, særlig i England, også i Norge så var cannabis tilgjengelig på litt vage indikasjoner. Men så ble dette forsterket da utover på 60, 70, 80 og 90-tallet, og du fikk denne krigen mot narkotika, hvor cannabis ble et veldig sentralt stoff. Men så har man da de siste årene begynt å løsne opp dette, og det var jo særlig da man delvis nok så at cannabis kunne ha en del medisinske effekter, men man så at det nok ikke er fullt så farlig som man har trodd. Så noe av problemet når vi diskuterer medisinsk cannabis er nok at særlig California, som var først ute med en ny måte å regulere det på, altså medisinsk cannabis i 1996, de bruker det også på en måte som en slags brekkstang i legalisering av cannabis for rusgivende formål. Så det er liksom den grensen der som har vært litt uklar i enkelte amerikanske delstater. Mellom avkriminalisering og legalisering? Ja, liksom skal du bruke det som medisinsk, et medisinsk formål, eller skal du også på en måte bruke det som rusgivende substans? Og der er det nok, altså jeg for min del mener at, kom tilbake til det, at jeg tror nok Stubbhaug og andre er i overkant kritiske av andre grunner enn rent altså medikamentelt farmakologiske grunner. Altså det er fordi du har denne lange historien av dette som et narkotisk stoff. Men jeg er ikke så begeistret for denne glidende overgangen. Jeg har vært mye i Kalifornien selv og sett at det er liksom en sånn glidende overgang mellom dette brukt som rusmiddel og dette brukt som medisinsk cannabis, som ikke er så utbredt i en del andre stater. Men Stubbhaug, du må få svare på det. Har du vikarierende motiver for å si det du sier? Nei, vi er ikke skeptiske av andre grunner enn medisinske grunner overhodet, men vi må huske på at vårt fagområde har ansvar for det som heter det opioid epidemic i USA, som har tatt liv av 10.000 mennesker. Og et legemiddelfirma i USA, Mundi Pharma, fikk en bot på 660 millioner dollar for ulovlig markedsføring om at dette var ufarlig. Og vi har cannabisprodukter som har vært på markedet for overvekt i Europa, som har blitt trukket på grunn av alvorlige bivirkninger. Så vi er veldig interessert i å få gode produkter for våre pasienter, og vi er ikke redd for den historien til cannabis, og derfor har det også vært forskning på cannabinoider i smerteområdet i flere tiår. Men Willy Pedersen, i hvilken grad da har disse legaliseringsaktivistene bidratt til positivt syn på medisinene også som er laget av cannabis? Ja, det tror jeg absolutt. Altså, jeg tror at du har fått et generelt taktskift når det gjelder vurderingen av skadeligheten av disse tingene, og i USA så er det også mange som har brukt det rekreerende. Men jeg er helt enig i det Stubbhaug nå sier, altså, at det er forferdelig farlige epidemier som foregår i USA nå når det gjelder disse smertereduserende midlene. Men det er altså nå kommet tre forskjellige studier som viser at når du introduserer medisinsk cannabis i USA i forskjellige delstater, det er en særlig en som heter Lee Pakula som har jobbet med dette, så faller overdosene knyttet til opiater, og også de forskrevne reseptene knyttet til opiater. Altså disse veldig oxycontin, som er den store, tunge epidemien nå. Vi vet ikke foreløpig nok om hva dette skyldes, men mye tyder på at det er sånn at cannabis da, i stedet for å gi et nytt misbruksproblem, kan gå inn og erstatte et åpenbart veldig mye farligere stoff. Ja, Stubbhaug, har ikke Willy Pedersen rett i det? Det er bedre at dere som leger, tross alt, er de som tar litt styringen over dette, fordi at dere vet noe om alle virkestoffene, det vet noe om mengde, og at dette kommer inn i ordnede former, i stedet for at man da tenker at man skal legalisere det, som jeg har skjønt at du var enda mer skeptisk til, som er denne rene medisinske cannabisen. Nei, jeg har ikke noe mot legalisering. Det er et ikke-medisinsk spørsmål. Legalisering av cannabis, det har ikke noe med medisin å gjøre. Det er et samfunnsspørsmål som politikere og samfunnet ellers må ta stilling til, og det er rekreasjonsbruk av cannabis. Men disse debattene må holdes fra hverandre. Ja, de må holdes fra hverandre, så og det er ingenting vi heller vil enn at cannabis skal vise seg å være et effektivt legemiddel. Men det må altså vise det, og det er der vi er av den mening at også smertepasienter og kreftpasienter har rett på trygge og effektive legemidler. Vi må ikke gjøre som Willy Pedersen sier, bare trekke smertekortet og kreftkortet for å legalisere cannabis, fordi det er en helt annen debatt. Så vi ønsker definitivt forskning på området,
og at cannabismedikamenter blir forsket og dokumentert på lik linje med alle andre preparater. Og der har vi et legemiddellovgivning som sørger for det. Og det er vår holdning, at vi skal ha samme krav til den bruken. Jørgen Bramnes. Det var altså en review-artikkel i JAMA, altså det aller viktigste amerikanske medisinske tidsskriftet fra et par år siden. Use of marijuana for chronic pain is supported by high quality evidence. Fordi det, som jeg sa, det har vært veldig stor interesse i fagområdet i flere tiår. Derfor har også produsenten av Sativex for eksempel har gjort mange studier, dobbelt blinde randomiserte studier, som er fullført etter Food and Drug Administrations retningslinjer. De er ikke publisert, men de har vi hatt tilgang til, og de viser altså ikke noen overbevisende effekt. Så det er en del bevis, og den artiklen i JAMA er bare én. Ja. Av mange artikler. Nå må jeg passe på at dere ikke hopper på hverandre her. Vi har en i midten, han skal få lov til å si noe også, Jørgen Bramnes. Når tror du da at Sofie og andre smertepasienter, og andre også som kan ha, kunne få hjelp av det, kunne få medisinsk cannabis på blå resept? Ja, her er det mange spørsmål i ett. Det første er at pasienter per i dag får Sativex forskrevet for sine plager, og det tror jeg vi vil se en økning av. Jeg tror det vil ta lengre tid før du får en refusjonsordning. Nå er det økende konkurranse i markedet, det er kommet flere produsenter av dette ekstraktet, Sativex lignende, så jeg tror kanskje over tid så vil det også bli billigere. Blå resept sitter nok langt inne. Jeg vil tilbake litt til det Pedersen sa i stad. Veldig kort. Det er slik at mange mener det er for tidlig å trekke konklusjoner angående hva legalisering av cannabis har ført til i USA. Og til det Stubbe er inne på, det er også, han er inne på veldig den sentrale uenigheten her, hvor god er dokumentasjonen for den smertelindrende effekten av Sativex? Og der er det en diskusjon som vi kunne hatt veldig lang. Og da kan jo hende dere få lov til å komme tilbake til Ekko og snakke om det. Takk til dere, Jørgen Bramnes, psykiater og seniorforsker ved Nasjonal kompetansetjeneste for samtidig rusmisbruk og psykisk lidelse, Audun Stubhaug, professor og leder for avdeling for smertelindring ved Oslo Universitetssykehus, og Willy Pedersen, rusforsker og professor i sosiologi ved Universitetet i Oslo. Hør Ekko når det passer deg. Last ned Ekko som podcast. nrk.no/podcast Merkelig at han der nede fyren deres er ute på og rakker ned på et stoff som en tydeligvis også er for. Man forteller masse sånn usakligheter om det stoffet. Ja, dere forstår hvem vi snakker om. Jeg husker ikke navnet på han. Jeg hørte nemlig ikke på nå. Jeg har ikke hørt dette innslaget på en ukes tid. Jeg har ikke tid til alt. Jeg har begynt å forberede morgendagen, så jeg allerede. Nei, men jeg er i hvert fall veldig glad for at NRK-trollet har begynt å ta opp problemstillingen, selv om de har med seg en del idioter i studio. Jeg må bare få avslutte med at dere må se Run from the Cure. Den ligger nå på kaffebloggen i går. Det er til og med en versjon du kan se på mobiltelefon som ikke ble forbudt i Tyskland. Og så vil jeg gjenta quizzen vår. Hvorfor er det fridag? I dag, i Norge, annen påskedag. Hvorfor er annen påskedag, annen juledag, annen pinsedag, fridager i Norge når det ikke er den eneste annen plass? Norge er ikke noe som ekstra hellig land. Det er til og med veldig få som går i kirken. Snittet på en påskegudstjeneste ligger på 57 tilskuere på en forestilling. 57 tilskuere på en forestilling, og det er ikke alle som betaler han en gang. Jeg vet ikke hvor mye de får en kollekt på sånt. I hvert fall ikke nok til å dekke lønningen til presten, den er helt sikkert. Nei, nå får man komme oss ut i det fine vevet. Om vevet i Stavanger er like fint, det er vel en helt annen sak. Ha en riktig, riktig god
på å si mandag, men det er jo det, her er den vanlige mandag. Ha en riktig god annen påske dag. Stavanger, the most beautiful city. Ja, riktig god annen påskedag. Det er den siste dagen i påsken i Stavanger, og den dagen blir det faktisk påskens beste vær. Men se, der er is på bilrutene, der er iskaldt, rett og slett frost i natt. Det skal ikke være særlig varmt, men til gjengjeld så blir det i hvert fall sol. Nå er det jo så kaldt at det går nesten ikke an å være ute og nyte den solen, men det går i hvert fall an å sitte og se på den og bli litt bedre humør. Ja, det skal ikke være så verst i morgen heller. Kanskje påskeværet kommer nå en uke for sent. Det kan jo godt være, det ville vært typisk Stavanger. Jeg har en riktig god annen påskedag, dere fortjener sol. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, det var jo kjekt å se. Fint vær i Stavanger. Det hører jo ikke til normalen da. Men jeg synes jo at prisen for litt sol, all den kulden der, er temmelig stor da. Men, det er i hvert fall sol, og det er jo da noe. Jeg fant ut at vi hadde plass til et innslag til. Det er fra Alcantara, den 2000 år gamle romerske bro, som vi var og så på, ja, det må ha vært helt i begynnelsen av desember, det tror jeg. Kanskje det står dato på innslaget. Dere får ha, som sagt, en riktig, riktig god annen påskedag. Thank you.